I et tradisjonelt læringsdesign på MOOC og nettstudier så inneholder de følgende tre innholdskomponenter, nemlig tekst, video og oppgaverkvisser. Veldig mange kurs bygd opp av disse tre komponentene. Ofte har vi følgende oppsett: en tekstside, en tekstside, en tekstside, en video og en oppgave eller en quiz. Og så gjentar man dette i det uendelige. Vi vil at du skal tenke litt annerledes i dette kurset, og når du skal lage dine egne nettstudier. Det vi pleier å stille oss spørsmålet om første gangen vi går inn på en side, hvilken teksttype formidler budskapet jeg skal formidle best. Så det ikke til å stikke under en stol at det finnes mange begrensninger i det valget. Mange av oss har en tendens til å gå til den teksttypen vi føler oss mest sikre i, den teksttypen vi føler at vi behersker best. Jeg for eksempel, som dyslektiker, har veldig lav terskel til å sette meg foran et kamera og spille inn en video. Jeg synes personlig at jeg formidler best på denne måten. Min kollega Eva, hun ikke glad i video. Så video en ganske høy terskel før hun går i studio og spiller inn en video i forhold til sin innholdsproduksjon. Hun vil heller skrive tekst, og hun vil bruke illustrerende bilder, og hun bruker en god del infografikk for å visualisere og vise innholdet hun vil formidle. Men i en ideell verden så bør vi sette oss ned og tenke: hvilken teksttype formidler dette budskapet best? Og en vanlig side, når jeg sier tekstside i et nettkurs, så jo den ofte kombinert med bilder. Og de bildene kan enten være dekorative bilder, eller det kan være bilder som formidler et budskap. Og den kanskje beste måten å lære bort ferdigheter på, det animasjoner. Altså bilder satt i rekkefølge. Problemet med animasjoner at ofte ressurskrevende å lære, men for eksempel mekanikker og sånne ting det veldig mye enklere å forstå for studenten vår når den får en animasjonsrekke som viser for eksempel en prosess. Jeg har ikke noen trylleformel som jeg kan si simsalabim, nå har jeg lært deg å velge riktig teksttype i forhold til det budskapet du skal formidle. Her det øvelse som gjør mester, og å prøve seg fram i forhold til hva man tror egner seg godt. Og det jeg pleier å gjøre, det at jeg går ut og titter på hva andre gjør, og så får jeg en følelse av hvordan et sånn type budskap kommuniserer med meg. Husk at sammensatte tekster ofte kommuniserer bedre enn bare en teksttype alene. Som for eksempel en video med bare bildet som viser noe, mener jeg fungerer dårligere enn en video som har lydkommentar til videobildene. En tekst som bare består av det skrevne ord fungerer ofte dårligere enn en tekst med illustrerende bilder ved siden av. Så dette noe du bør tenke på når du utformer innholdet på sidene i nettkurset ditt. Vi skal ikke bruke så veldig mye tid på å snakke om å produsere innhold i denne modulen og i dette kurset, for det tenker vi at det omhandlet vi i modul 4 innholdsproduksjon i NettPed 1 og i modul 5 video. Så nederst på siden her har du link til disse modulene hvis du trenger å pusse opp litt kunnskap i forhold til rent teknisk å produsere innholdet. Og så blir det nå opp til deg å finne ditt tema, ditt fag sin egenart og prøve å tenke gjennom hva det for en teksttype som kommuniserer mitt faglige budskap på best mulig måte. Og så vil jeg utfordre deg: prøv å gå litt utenfor komfortsonen og prøv å produsere teksttyper som du kanskje ikke behersker så godt. Men det jo alltid en avveining i forhold til hvor lang tid det vil ta å produsere dette i en teksttype som fungerer bedre. Det har vi kanskje ikke alltid tid til.
Til slutt to tips som egentlig motstridende. Det ene tenk variasjon når du har fått veldig mange sider med tekst, så kanskje du trenger noe annet. Og det andre tenk enhetlig læringsdesign. Du bør passe på at modulene har en relativt lik oppbygning. For når studentene har på en måte lært seg å studere ditt nettkurs, så har de på en måte en forventning til hvordan innholdet skal være utformet når de kommer til neste modul. Og de på en måte lærer seg opp til hvordan studere ditt nettkurs. Og hvis plutselig læringsdesignet blir helt annerledes i en modul, så tar det litt tid for studenten å tilpasse seg til de teksttypene og de valgene som du har produsert innholdet med i den modulen. Så ja, det fint med variasjon, men ikke varier på sånne ting som for eksempel at du har en introduksjonsvideo i starten av modulen, at du starter med læringsmål og så videre, at du kanskje avslutter med quizzer og så videre. Denne forventningen bygger seg opp, men pass på at ikke nettkurset ditt blir for ensformig.